Takk, president. Det er slik at når Senterpartiet, som hevder seg selv å være distriktsparti, går opp på talerstolen gang etter gang og sier at vi ønsker ut av EØS-avtalen, så må jeg opp på talerstolen på nytt igjen. I valgkampen i Møre og Romsdal uttrykte Senterpartiets andre kandidat at det var bedre for næringslivet i Møre og Romsdal å gå ut av EØS-avtalen. Det skapt meget stor debatt, president, og det er ikke uventet. Når et fylke som eksporterer så mye som Møre og Romsdal, Rogaland, Hordaland, hører at de skal sende på Stortinget noen som vil frata dem markedet de har selv til, så skjønner jeg at det gir sterke reaksjoner, både fra offentlige myndigheter, fra arbeidsgivere og ikke minst arbeidstakere. Hovedmarkedet vårt, president, er Europa. Og jeg synes Senterpartiet slipper unna eller unnlater å svare på, hva er deres svar til de hjørnesteinsbedrifterne som er i distriktet, som er i verfsnæringen, som er i møbelindustrien på Sunnmøre, når de tar fra dem markedet, president? Det er en feilslått distriktspolitikk. Det er noe som Senterpartiet bør tenke lenge og vel over. Takk.